I tillegg har vi gjort endringer i skattesystemet som gjør det mer lønnsomt å investere i norske arbeidsplasser, som gjør at det også blir lettere å få kapital inn mot de nye arbeidsplassene som skal komme. Og jeg synes det er viktig å si at det grønne skiftet dreier seg ikke bare om spørsmål om klimatiltak. For det skiftet vi skal ha i økonomien dreier seg om at vi skal finne nye arbeidsplasser på en lang rekke områder. Og jeg var altså besøkt i Lærdal Medical for noen dager siden. Fantastisk bedrift, 98% eksportorientert, og som gjør det på redningsdukker og annet. Fantastisk i forhold til bærekraftsmålene, mødre- og barnehelse ute. Og jeg tenker at det er mange andre sektorer som vi i dag ikke, som vil kunne fylle inn med nye typer arbeidsplasser. Og helse- og omsorgssektoren er en av de, knyttet til velferdsteknologi og annet, som vi er nødt til å sørge for at vi stimulerer nyskapingen på en stor bredde. Det å lage gode rammebetingelser for å investere i bedrifter, og det å sørge for at vi har gode skatterammebetingelser i fremtiden, er en av de viktige tiltakene.